Blir det lagt ut på YouTube? Alle. Til og med når du leide henne. Nei! Jo. Du stinker hest. Jeg lukter. På deg. Drit i det. Lukt meg. I fetta. Få den. Thea! Ikke film! Nei! Nå skal vi lese. Pass på meg! Beboing. Hva er det som skal føde? Kom til å flire av et eller annet. Du sa jo masse hestehår. Nei! Kom til å flire. Skikk foten i fetta, så flyr hun. Hva tuller? Roan, besta, hallo? Den knirkelyden. Hør den. Alex, hva er det som puling? Hæ? Hva er det som Hæ? Hva har jeg sagt om puling? Det her er privat! Hva har jeg sagt om puling? Mamma, jeg var bare 13. Alex. Hun er 13 år første gang hun puler. Men mamma, han sa han var 16. Du tror jeg spetta. Jeg har ikke tenkt på ledninga. Jeg går ikke kjøpe noe gammel. Så hun slo meg der. Da var det heks. Det er de fine øynene du har. Det var helt gøy. Der oppe bor vi. Hvor du tror jeg spytta? Hvor du spytta? Jeg vil ikke spytte så høyt opp, for jeg kan ikke filme det, skjønner du. Der spytta Thea. Snørrfisa. Der spytta. Der er en sko.